Ja. 0-2. Rekdal var ikke fornøyd, han gikk inn i garderoben. Hva tror du blir sagt der inne? Nei, det blir høy temperatur, tror jeg, men nå er det ikke for slåssing i gangen. Det var ikke bra oss. Vi er passive, og vi er alt for upresis, og vi liker ikke her, så vi må komme oss opp I banen. Vi må bli mer presis og mye mer aggressiv I spillet oss. Så får vi se. Dere har forsøkt noen forandring blant annet til Silva opp, og det la om til oss den treer bak. Synes du at det har funket? Vi fikk litt bedre kontroll på dem, og vi vinner flere dueller I midtbanen, men vi skaper lite, da. Vi fortsetter. Ok, lykke til.